Velkommen til fredag. Klokka 16.30, og vi akkurat kommet ifra en snartur på butikken på OP. Yes, vi var innom byggeren også, som jeg kom på at det har ennå liggende noe i jakklommen som... Ja, tilbake til det. Men ikke bare er det åpning av vloggen, nei, det er også en åpning av en... Jeg vet ikke, er dette en unboxing, eller er det en unposing? For dette er jo teknisk sett en eske. Det er en papirpose. Ok. Papirkonvolutt. Med en sånn her en rivemekanisme, som 50-50% av tiden versker. Eksempelvis nå, så tror jeg vi var på den 50%-en der den ikke versker i det hele tatt, men... Av og til. Av og til. Hva er det for noe? Det er noe som vi har... En pony. En veldig flat pony i så fall. Nei, før jeg tar revealet hva det er for noe, så kan jeg si at jeg har et polaroid-kamera her. Et polaroid-kamera. Vi har vist det litt frem før. Det er bare et gammelt 35 mm, eller 135 mm, som faktisk er den størrelsen som er på film. Filmrullene, som jeg gjør. Så vi har drevet på å ha tatt litt bilder i tur. Dette er bilder som vi rett og slett bare har tatt for fjashets skyld. Det kommer ikke til å vise frem alle, langt derifra. Vi har fått en ekstra pose. Men sånn var det vi måtte gjøre det førre tid. Vi måtte sende inn film... Få to poser. Vi måtte sende inn filmrullene for således og... søt og vent. I månedsvis på at vi skulle få de i retur. Jeg tror faktisk det er en 3 uker siden jeg sendte igjen. Er det lenger siden? Det er lenger. Ja, det er halvandet. Månedstid i hvert fall. 4 uker. Men før jeg revealer bildene og alt mulig sånt, så skal vi ta lenge et kutt, for det at noen har kommet med en Teddy og trenger fiks. Det er jo ikke for det. Hun er jo veldig søt nå å komme med de her Teddyene sine. Problemet er at så snart vi tar opp et filmkamera og skal gjøre noe til gangs, så kan det jo være bra sikker på at hun er der og skal fiks. Og mens katten setter og knasker på fiksene sine, så ser jeg at det er i hvert fall 2 filmruller som vi sendte inn. Jeg husker ikke hvor mange. Det var ikke så veldig mange i den. Litt flere i den og litt flere i den. Vi sendte inn 3. Vi sendte inn 3, ok. For det at ikke vet vi kvaliteten på dette kameraet her. Ei heller vet vi kvaliteten på filmrullene som vi har brukt for at de allierer siden av 90-tallet eller noe sånt. Som sagt, jeg blir ikke gidd å vise frem alle bildene, for det, at det er rett og slett bare sånne Joss-bilder som vi har tatt for vår egen del for å teste dette her. Men et par av de kan helt sikkert smelle som en overlay. Så hvis vi finner et... Ok, dette er i den tiden når at jeg setter og lærer han Rattata å gi lab, som vi ser. Og nå må jeg huske på at dette må jeg skanne inn selv. Så i hvert fall, bildekvaliteten. Det ser ut som sånn som det brukte å være. Et bilde i det formatet der av Anne og han Rattata, som i kjent 80-tallstil henger i snor nettet ned framfor linsa på kameraet. Ja, men det skal være sånn. Det skaper en ambience. Jeg tror om det er et bilde med en finger i. Ja, det er det helt sikkert. Det er det helt sikkert. Hvis jeg finner det, så skal jeg ta og se om at jeg klarer å greie det fram. Jeg tror det her er fra juletider, for at hele gang Rattata og ser på noe glitter som ligger på bordet. Men jeg tror det poengterer bildegreiene våre. Så de jeg skal ta og gå igjen og alt det her og greier. Og så skal vi ta og frese til neste prosjekt. Vi har veldig mange flere filmruller som skal sendes inn. Og disse... Nei, dette er den gamle sekken. Okay, for jeg skulle til å si at den er ferdig utfylt med navn og adresse og alt mulig sånt. Har de sendt meg den gamle posen også? Den gamle posen som vi sendte inn. Jeg vet ikke hvorfor de har gjort det. For det brukte de ikke å gjøre før i tida. Ja. Og så da en ny ene. Prisen har ikke forandret seg stort. Jo, pakketilbud på film. Fuji 3-pakk, 135 mm, 200 ISO, 24 bilder. 199 kroner kostet det når vi sendte inn. Samme greier nå. 299 kroner for samme greier. Så filmene er blitt dyrere. Kraftig opp i priset. 30 kroner, cirka per. Yep. Skal vi se nytt engangskamera, 149 kroner. Først så er det opp 79 kroner, så de har satt et strek over, og så har de skrevet på 149. Nå så er de bare brukt en spritur, så går det opp fra 149 til 259 for et engangskamera. Det er et heftig engangskamera da. Aha. Veldig dyrt. Skal tro om fremkallingen kanskje er inkludert i prisen. Nei. En ny film med 24 bilder, 179 kroner på den nye.
99 kroner på det gamle. Vi kan se at inflasjonen har begynt å slå rot her til lands. Men over og videre til neste prosjekt. Fra gammeldags bilder til... moderne tasting. Og til moderne tasting, ja. Vi fant et bilde med tommelen framfor. Ja, ja. Det er bare det hørt hele nostalgien med sånne type bilder. Jeg tror også vi trenger å rense kameraet litt, for veldig mange av de var veldig mørke og veldig kornått og gromsått og i det hele tatt. Det er bare spørs om ikke det kameraet sånn på siste verset. Vi har en plan at vi skal kjøpe et nytt kamera, da. Så, men den så vi trenger et nytt digitalt kamera lenger for den tid. Min tip. Ja, men det kommer et nytt Sony-kamera. Men i hvert fall, vi ser til for at vi skal teste noe der. Vi skal teste her i kjent stil og smelte på en overlay. Og da ser vi at det er... Monster Limited Edition Lewis Hamilton. Lewis Hamilton måtte google meg frem til hvem det var. Det er en racecar-sjåfør. Formel 1. Formel 1? Ja. Så det er ikke en Formel 2? Nei. Men en matematisk formel er det. Jeg sier det er den eneste ærlige sporten som er igjen i verden, er motorsport. Ja, da er han ærlig. Ja, for at han... Jeg tror ikke det kan jukse veldig mye på det. Og så er det smak av steinfrukt. Ikke har jeg hørt om han, ikke har jeg hørt om steinfrukt, så det her det må jo bare bli knakende skottboksen, var de minste fien. Du kan jo begynne med å skjenke opp i glasset. Steinfrukt har jeg faktisk aldri hørt om, heller jeg aner ikke hva det er for noe. Det står stonefruit. Hæ, jeg skal ta og google det, altså. Den er også sukkerfri. Er ikke alle monster sukkerfri? Nei. Den var jo gul. Ja. Solo fargått. Nei, ikke fullt så gul, men... Nei. Alt kan ikke være helt perfekt. Nei. Den var litt for neongul. Lukta funky. Ja. Jeg synes det ikke... Den lukta litt søtt. Nå har vi vinduet åpent, og det står på en sånn trakk den av veien. Jeg tenker ingen tenker. Men i hvert fall så var dette at vi var lite etter noe annet. Jeg fikk et tips om noe annet drekkende i dag faktisk, men de hadde ikke det på butikken, så nei, det var jo det. Jeg er spent, jeg er faktisk veldig spent. Veldig ubestemt. Da prøver jeg med å analysere. Den er søt, men likevel frisk. Jeg kjenner at den er kjemisk søt, men... Er det en god? Nei. Er det en stugg? Nei. Blir de noensinne å slutte å lage nye variasjoner? Neppe så lenge folk kjøper. Og den må jeg jo teste. Ja, hvis at 1 million tester de, og de tar... 25 kroner voksen. Yep. Så tjener de litt penger på det. Altså, de er grei. Jo da. Den var... Til sukkerfri brus og versjon er helt ok. Er det noe jeg vil... Kjøpe igjen? Neppe. Mm. Men boksen var noe fin. Kan du se at den boksen er så fin? Fine farger og monster og... Jeg synes den ser noe bare ut som en vanlig kaotisk boks bruker jeg for tiden. Altså, fargen var noe fin. Der skal den stå. Altså, den er helt grei. Jeg prøver å bevare gyllene snitt på bordet her, men jeg har gitt opp. Skala fra 0 til 10. Jeg er likende spent på hva du vil rate den til. 4. Ja. Er det nok? Ja. Det er ikke for mye ut? Nei. Så det er akkurat nok? Det er akkurat nok, 4. Den skårer ikke helt møtt på 3. Nei, jeg vil si for min del, så den er litt vanskelig. Altså, den er sukkerfri, det er ok. Den er litt for dyr, det er ikke ok. Den smaker med... Ok. Jeg synes det smaker utvatnet ananassaft, eller noe sånt. Fra meg så får den ikke noe mer enn 3 av 10. Det er nok. Men til monsteret vær så hadde den mye kullsyre. Monster bruker ikke å ha noe vanvettige mengder av kullsyre, men den har hatt ganske godt med kullsyre. Ja, faktisk. Det har trekt opp litt. Ja. Så det skal jeg ha. Den var relativt grei. Den er ok. Ja, altså hvis man skal si at ok er midt på 3 som blir 5, så er jo denne litt under det. For min del. Og for din del. Men mer for min del enn for din del. Ja. Den er nesten ok. Helt grusig. Hva gjør jeg den andre slik av den? Jo, for alt i verden. Er det limited edition det her? Ja. Egentlig et understørende stort at jeg likte den. For at så snart er det begrenset opplag.
Og så, nei. I hvert fall, det var testen. Vi skal hoppe oss videre til neste prosjekt. Jeg vil tippe at neste prosjekt, nå når klokka er 17.17, er nok så det prosjekt. Middag! Det er det. Men det skal bli spennende å råke det du skal lage til middag. Men for å finne ut av hva vi skal ha til mat, så må jeg gå den tradisjonsrike turen. Jep, og av og til så finner man ikke helt vanlig. Men jeg fant jo etter slutt. Etter gjentatte leteforsøk, så ble det oppdrevet. Brokkoli! Skal brokkoli. Ja, og aspargeskanner. Det hørtes ut som en knakende god fredagsmiddag. Vi skal ha litt mer også. Ja, ok. Vi må ikke skremme hva det er vi skal ha til middag. Vi skal ha kjøttkake, potetmos og litt grønnsaker. Jaha. Ja. Hvorfor grønnsaker? Fordi at du har ikke ondt ut av det. Det gir en god metthetsfølelse samtidig som du ikke legger på deg ut av det. Nei, akkurat der kan jo kanskje diskuteres. Det gir en god metthetsfølelse samtidig som det er lite kalorier. Ja, ja. Greit nok. Men hvor lang tid tar dette? 10-15 minutter, ish. Så her, ja. Her er maten kommet seg på bordet og gode greier. Kjøttkaka, potetmos og grønne saker. Kjøttkake ned, ikke kjøttkake av. Jeg blir jo deng det snart. Men brokkoli. Altså, det er jo bare sånn entall og flertall fungerer her i verden. Jeg skulle ha ketchup, på det her grønne giftgreien du har vært klasket på. Det er aspargesbønner og brokkoli. Du har tidligere uttalt at aspargesbønner var godt. Det vi skal ta gjøre nå, hvis du er begynner å bli ferdig med film, det er at vi skal sette oss og et, se på The Walking Dead, og så sier jeg det som jeg bruker å si. Vi kakker på igjen. Klokka er blitt 22.50, og vi er ferdige med The Walking Dead. Ja. Det er vi. For i dag. Og du setter oss vemla med noe. Utelysene, julelysene ute. De som var i julebjørska. Jaha. Vi bruker jo, eller vi tok de jo ned i januar en gang, slutten av januar, når snøen var borte et øyeblikk. Ja, det ble filmet. Ja da. Og så hengte vi det inn på utstyrsrommet til tørk og tining. Utstyrsrommet, nå har vi sivrommet, turrommet og utstyrsrommet. Ja. Ok. Men det er samme rommet. Ja, jeg skal si det. Det er et og samme rommet. Men ja, og så? Og så ble de hengende til tørking og tining. For at som med alle ledninger når de blir flatt uten tilsyn noe mer enn 2,5 sekunder, så floker jeg. Jeg fatter ikke hvordan ledninger klarer det, men de har en eller annen slags bizarr fascinasjon for å krølle seg inn i hverandre. Ja, det er ikke noe artig. Nei, jeg vet nøyaktig hvordan det er. Skal bare hente en soppelsekk og hive dem på loftet. Kjøp nye for hvert år. Nei. Åja, og hive dem på loftet, du skal hive dem. Jeg hive dem på loftet, og så tenker vi på floken til vinteren. Ja, for det blir sikkert så masse bedre. Ja, floker uansett. Hvorfor plages to ganger når man kan plages en? Må du ikke plages med det til... Det er jo sånn sett, du mener at det kommer til å bli en floke når du har det oppe i aska. Ja, mest sannsynligvis. Så hvorfor plages mer enn nødvendig? Det lurer jeg på. Altså, det kan jo debatteres. Eller egentlig ikke. Men du er ikke den eneste som plages. Nei. Plages dere også med noe? Ja, det gjør vi. Ratata, du, hva jeg har sagt om de? De skal ligge. Sånn skal de ligge. Jo da, nei, jeg vet ikke om jeg plager så mye egentlig. Dette var det jeg hadde glemt i jakken. Og det er vel ikke så mye at det plages med de som at jeg driver på å fikse litt på de. Karabinkroka, that is. Og jeg har fått ordnet de to der. Jeg har to stykker karabinkroka. To stykker karabinkroka igjen jeg hadde. Hvor jeg tre har jeg bedt. Du har fikset ferdig tre, og så hadde du en igjen. Det er mulig. Det er ikke så nøye. Klokka er 10:50, så. Jeg har også en kjetting her. En akkurat likadan kjetting som der vi har brukt til å henge opp sånne fugelteng med. Skal vi henge opp mer i fugelteng? Nei, vi skal ikke det. Men, dette er noe vi har tenkt vel og lenge på at vi trenger. Hva du? Hva vil? Hva skal du? Her. Nå får lov. Nei, da er det ikke så interessant lenger. Nå tatt jeg ut av hva jeg skulle si for noe. Vi har tenkt veldig lenge på at dette er noe vi har brukt for, og vi har tatt denne investeringen i dag.
Så hva er dette for noe? Hva er det vi skal bruke det til? Hvis du har lyst til å vite hva det er vi skal bruke dette til, så må du bare faktisk følge med. Jeg kommer til å lage en skikkelig lang cliffhanger på dette, for det at... Det skal ikke brukes for om en 5-6 vekke. Skal vi vente så lenge? Hvis du har lyst til å vite hva det er sosa og knøvla og plages med, så blir det å få vite i løpet av noen dager avhengig tur, vær, vind og dagsform, sånn generelt sett. Men frem til da, så tror jeg bare jeg sier godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.